Det var menn som sto på agendaen i dag, da kultur- og likestillingsministeren presenterte mannsutvalget. Det er på høy tid, mener vi, å se på de likestillingsutfordringene som gutter og menn møter i samfunnet, fordi de er gutter og menn. 17 medlemmer skal de neste årene utrede gutter og menns likestillingsutfordringer i Norge. På gata er det stor usikkerhet over hva de største utfordringene er. Jeg synes å være mann. Det tror jeg varierer såpass fra person til person at det er umulig å svare generelt på. Det kan jeg ikke gi noe godt svar på. Jeg opplever egentlig ikke noen store utfordringer med det. Mm. Oi. Eh, det er et godt spørsmål. Eh, eh, Stig meg rundt og må snakke om følelser, kanskje. Utvalget har bl.a. fått i oppdrag å undersøke utfordringer knyttet til familieliv, utdanning, arbeidsliv, fritid, helse, vold, seksuell trakassering integrering og alderdom. Blant medlemmene finner man flere profilerte navn, bl.a. Camilla Stoltenberg, tidligere sametingspresident Aili Keskitalo, leder i Skeiv Ungdom, Jane Victorius Bonsaksen, de tidligere fotballspillerne Brede Hangeland og Ola By Riise, komiker Adam Sjølberg og lege Wasim Sahiden. I utgangspunktet skulle utvalget kun bestå av menn, noe som skapte motstand. Ja, man kunne fått et utvalg som ble ansett for å være en gutteklubb. Og man bare snakket seg imellom om egne problemer, men ikke delte det med samfunnet for øvrig. Men så har jeg gjort noe så rart, da, som å tenke meg om og ombestemme meg. rett og slett. Og slett. Jeg er glad for at jeg i dag presenterer et utvalg som er bredt sammensatt, med både menn og kvinner og en transperson.